Jeg heter Kjell Haaland, og jeg arbeider i HV08. På G4-seksjonen akkurat nå så er jeg hovedinstruktør på vognførerkurs for våre soldater ute i organisasjonen. Det går over 3 dager med 3 økter hver dag. Og det går med fokus på sikkerhet. Ja, det går på sikkerhet for passasjerer og i det hele tatt. UD2N er jo sentralt, men først og fremst for å gi at soldaterne våre blir bevisste på det med trafikksikkerhet. Ja, så har vi terrengkjøring. Og vi har, så går det jo med kjennskap av bilen, og vi lærer folk våre å rygge med henger, det er jo ikke alle som kan. Ja, det er mye utfordringer, det er blant annet det med å kjøre denne bilen som ikke har servostyring og ikke har ABS-bremse, som jo er veldig forskjellig for noen i forhold til det de er vant med. Både i trafikken og ellers, og så avslutter vi, eller siste dagen på kurset, så har vi terrengkjøring, som jo er noe som de fleste aldri har vært borti. Sette bilen i revers. Ok. Slippe ut kløtsjen. Der ser venstrefoten på gulvet, og der skal den være. Helt til hvis du skal gire den i, eller bytte gir. Ok. Og så slipper du ned håndbremsen hvis den er på. Er den ned da? Ja, så tar du opp høyrefoten og setter den på gulvet. Kjenner at den henger på giret. Ja. Og så planter du okularen din i speilet. Og så vrider du om nøkkelen. Ok. Så er begge beina på gulvet. Begge beina på gulvet. Hvis du skal bruke høyrefoten, så er det eventuelt på gassen. Ok. Ja. Venstrefoten, den er du ikke lov å lære. Mm. Hvis du gjør det, så er det bank. Ja. Herlig. Mitt navn er Ronny Hansen, jeg er troppsjef i Mandal HV-området, og nå er jeg på MB-kurs i vattenleiren. Ok, lærer dere det? Jeg lærer meg å kjøre Mercedes-Benz. Nei, da lærer du at det er ikke noen servostyring i hvert fall, det er helt sikkert. Og at bilen er, her kommer bilen til sin fulle rett. Så når du kjører på asfalt, så tenker du hvorfor i all verden hadde jeg gått til å innkjøpe denne bilen. Men nå så skjønner du det bedre.